går emellan där då. Jensen han velger vel å bryte, ser det ut til, dessverre, for Runar Jensen. I varemark, så sier han å bryte, vi har en fire bil. Jensen som måtte bryte. Nå det ny mann I føring. Der nede på den tredje. Thomas til forhold. Vi har fjerde del av veien. Det unge friskhusen Kasper Sevalole fra Kravbyskogen. Gikk I alternativet. Plassen da til uheldige Runar Jensen som måtte bryte, og sjetteplass Carl Fredrik Brettingen som dessverre ikke kom til start.